hjertelig takk, alle sammen. Ja, det er hans siste gangene i årets forestilling. Jeg håper dere har et par trivende timer sammen med oss her i kveld. Neste år er vi selvfølgelig tilbake, da med et nytt program, med nye artister og nye fine sirkusdyr. Jeg minner samtidig om at vi i morgen har forestilling på Valdal, og jeg håper selvfølgelig for litt anbefaling til slekt og venner. Tusen takk for besøket, og på gjensyn i Sirkus Orba neste år. Let's go.